I dag så skal vi se litt på dette med endetiden, og deretter. Vi skal i kveld slå opp i vår Bibel, og så skal vi lese fra to steder i kveld. Og da går vi inn til Matteus evangelium. Og vi skal også til andre brev til Tessalonikerne. Vi var inne på det også i går, men vi skal bruke noe av disse tingene også i dag. Da leser vi fra 24. kapittel, og vi skal, vi kan, ja, 24. kapittel, og vi skal lese da fra vers 14 og ha med noen vers nedover der. Og dette evangeliet om riket skal bli forkynt over hele jorden, til et vitnesbyrd for alle folkeslag, og så skal enden komme. Så går vi over til Tessalonikerbrevet, og vi leser i kapittel 2, vers 6. Og nå vet dere hva det er, det som holder igjen, slik at han først skal åpenbares når tiden for dette er inne. For lovløshetens hemmelighet er alt virksom, bare at den som nå holder igjen må bli tatt bort. Da skal den lovløse åpenbares, han som Herren Jesus skal ødelegge med sin munns ånde, og tilintetgjøre når hans gjenkomst åpenbares i herlighet. Amen. Vi får slå opp et bilde. Det bildet du ser bak meg nå, det er Bibelen din oppslått på ei side. Det er det du ser bak. Det er Bibelen din oppslått på en eneste side. Du har til begynnelsen en alfa og omega. Det betyr begynnelsen og enden. Og du ser at det er begynnelsen. Det var før syndefallet. Det finner du på denne siden der. Da begynte bodde menneskene i uskyldighet. Så kommer syndefallet inn i bildet, og så begynner menneskets vandring imot det vi har i dag. Og vi befinner oss her hvor den røde er oppe, i dag hvor de her finner oss i dag. I Det gamle testamentet, så finner du nemlig lammet. Og lammet, det vet vi hvem er, det er Jesus. Så i Det gamle testamentet finner du lammet i forvaring. Han var altså hjemme i himmelen. Han var lammet allerede i gamle testamentet. Og derfor så ser du at ved flere anledninger så møter du og jeg lammet i Bibelen. Vi møter det på Bibelens første blader, vi møter det på Bibelens i annen Mosebok, og vi møter det i tredje Mosebok. Gjennom alle Mosebøkene og alle bøkene så finner vi lammet. Og dermed så er lammet i forvaring. Hvis vi går til Det nye testamentet, så finner du lammet som ypperste prest. Nå sitter han i dag på sin trone. Han har fullført sin gjerning, som han fikk å gjøre av sin far på jorden, og er blitt vår ypperste prest. Og som ypperste prest så sitter altså Jesus på sin nådes trone og har forbønnstjeneste for å hjelpe oss, slik at vi når fram til endemålet for vår tro, som heter himmelens herlighet. Men når vi kommer over til tusenårsriket, som vi skal se på i neste møte, da er lammet blitt konge.
Da er han ikke på nådens trone lenger. Da er han som konge. Og da sitter han på kongstronen og er konge over Israel og over verden. Da styrer han. Og så går vi inn i det siste, som vi skal ta med også til slutt. Det er de nye himler og den nye jord, hvor de rettferdige skal få lov til å leve gjennom evigheters evighet. Det er det som vi finner på denne plassen. Så ser vi at vi har syv tidshusholdninger i Bibelen. Syv tidshusholdninger i Bibelen. Og det er da veldig viktig å vite hvilken tidshusholdning vi lever i. Og den er delt opp i syv bulker i Bibelen. Den første tidshusholdningen, den kaller Bibelen for uskyldighetens tidshusholdning. Det var mens Adam og Eva var i paradis. Og hvor lenge Adam var i paradis alene, det sier Bibelen ingenting om. Og hvor lenge Adam og Eva var sammen i paradis, det sier heller Bibelen ingenting om. Så du kan, det blir bare gjetninger hvis vi prøver oss på det. Men det vi vet, det er at etter syndefallet, da kommer vi inn i det vi kaller for samvittighetens tidshusholdning. Da vet vi at han fikk sønnene Kain og Abel. Men etter at han fikk sønnene Kain og Abel, så fikk han sønnen Sett. Og da står det i Bibelen. Da var han 130 år gammel ifra syndefallet. For før syndefallet fant det ikke tidsregning. Da var det evighet. Men etter syndefallet begynte tidsregningen. Og da var Adam 130 år gammel. Og dermed så kan vi regne oss ut fram hvor befinner vi oss i tiden. Og så hadde vi noe som heter øvrighetens tidshusholdning. Så har vi noe som heter løftets tidshusholdning. Og så har vi lovens tidshusholdning. Og så går vi inn i nådens tidshusholdning. Og så går vi inn i tusenårige rikets tidshusholdning. Det er de syv tidshusholdninger som vi som mennesker har fått av Gud til å disponere denne jorden på. Etter dette så kommer tallet 8. Og hvis du leser i Bibelen angående tallet 8, eller tallet 1 den første dag i uken, har det med fremtiden og med evigheten å gjøre. Og dermed så er det tallet 8, da er det med evigheten å gjøre. Da har alt sammen av det Gud har talt igjennom boka si, det har gått i oppfyllelse. Og så spør jeg da, hvor befinner vi oss? Befinner vi oss i Gamle Testamentet eller Nye Testamentet? Vi befinner oss i det Nye Testamentet. Fordi Kristus er død og oppstår igjen. Og det gikk 4000 år mellom syndefallet og Kristus. Gikk det 4000 år. Det gikk så nøyaktig, for Gud er veldig nøyaktig. Det gikk så nøyaktig at når Jesus sto fram og ble døpt av Johannes i Jordan, da hadde det gått akkurat 4000 år. Nøyaktig 4000 år. Da døper Jesus seg. Ikke fordi at han måtte døpe seg. Men han døper seg for å gå inn i tjenesten som han kommet for å gjøre. Det er derfor døper han seg. Han går inn under og tar på seg menneskets synder og menneskets syndefall. Og blir altså menneskets redning. Derfor gjør han det på denne måten. Og derfor så ser vi også at da har det gått akkurat 4000 år. En annet bilde som er veldig flott når vi er inne på dette, det er at ifra syndefallet og fram til løftet, og løftet det begynner alltid med Abraham. Der begynner løftet. Fordi at Gud hadde da prøvd flere ganger å få samvittigheten til folket å høre, øvrigheten har prøvd å få til å høre, og ingen av dem hørte på Gud. Det var bare noe spredte få som hørte på Gud igjennom disse årene som var der. Men i 1948, etter syndefallet, ble det født en liten gutt oppe i Ur i Kaldea, som heter
Abraham. Han blir født i 1948 i Ur i Kaldea. Da ble Israel født. Da ble spiren født. I 1948, i det moderne tid, da ble Israel født på ny. Ser du hvordan nøye Gud er når det gjelder sitt land og sitt folk? Og så taler Gud om at i endens tid, det her er menighetens tid, du ser korset, nådens tidshusholdning, den strekker seg nedover, og den går nedover her, og det er altså menighetens tidshusholdning, som da er på ca. 2000 år. Det er menighetens tidshusholdning. Og hvordan finner du ut det i Bibelen? Jo, det kan du finne ut på flere måter, og jeg skal ta noen bare for å si hvordan vi befinner oss. Du husker Jakob, denne sønnen til Isak, som måtte flykte for sin bror, fordi at Esau, broren, ville ta liv av han. Fordi at Jakob hadde lurt han. Så hadde Jakob flyktet til sin onkel, Laban. Og der borte hos onkelen sin, der ble han også lura. Men da var det onkelen og sønnene til onkelen som lura han. Men Gud var med han gjennom disse. Og når det hadde gått 20 år, taler Gud. Jakob, nå er det tid til å vende tilbake igjen til løfteslandet. For det er du som skal arve løfteslandet. Nå må du vende tilbake til løfteslandet. 20 år. Det er et bilde på de 2000 årene som jødefolket er ute av landet sitt fra Desporan i år 70 og framover til det der. Og derfor ser vi at Israel vender tilbake igjen til løfteslandet slikt i dag. Og det er det sikreste tegnet på at du og jeg lever i endens tid. Det er at jødefolket er tilbake igjen i løfteslandet sitt og bygger det opp igjen slik som de gjør det i dag. Det var Jakob. Når det gjelder i Nytestamentet, så finner vi menighetens tidshusholdning. Altså, menigheten har også en tidshusholdning. Du husker når Jesus mettet denne skaren av 5000 mennesker, eller menn foruten kvinner og barn. Dere husker den beretningen. 5000 mennesker. Og hvorfor femtall? Og ikke nok med det, den gutten som mettet dem. Han hadde 5 brød. Og så hadde han 2 fisker. Og så fikk han 12 kurver til overs. Er det ikke fantastisk? Det er bare Gud som kan gjøre det slik. Femtall i Bibelen står alltid for ansvar. Alltid for ansvar. Akkurat på samme som sølvet står som forsoning, kobberet står for dommen, så står femtallet alltid for ansvar. Og du har 5 fingre, 5 tær og 5 sanser, så du skjønner at 5 er alltid ansvar. Og denne gutten kom med 5 brød. Og brødet i Bibelen er et bilde på Guds ord. Et bilde på Guds ord. Fiskene i Bibelen, det var det 2 stykker av. Det er et bilde på evangeliet. For hvor finner fisken seg? Den befinner seg i havet. Og svømmer over hele verden. Og slik er evangeliet. Det er som fisker som svømmer over hele verden. Og 2 stykker betyr menigheten har fått 2000 år til rådighet for å forkynne evangeliet. Og da vet vi hvor vi befinner oss på brandstigning. Vi har et annet også bilde i Bibelen. Og det er denne mannen som kom blant røvere. Han ble overfalt av røvere. Og så ser vi, presten gikk forbi. Levitten gikk forbi. Og hvem er det bildet på? Det er bildet på Israel. Israel, de gjorde ikke den jobben Gud hadde sagt de skulle gjøre. For Israel var utvalgt av Gud, og utvelgelsen begynte her. På patriarkens tid. Og det går hele veien bortover. Israel er utvalgt av Gud og går inn i tusen til å være Guds representanter på jord. Men de svikta totalt på dette området der. Og dermed så reiste Gud opp menigheten,
Og så gjorde de med Israel, de parkerte vogna til Israel på et sidespor. Og nå har det sidesporet begynt å røre på seg igjen. Det har ikke avsatt Israel, så noen mener og tror at det Israel er en saga blott, og langt derifra. Israel er oppegående, derfor samler Gud dem tilbake til løfteslandet nå, og får det toget i gang igjen. Men menighetene har hatt sin virksomhet nå i 2000 år, og vi er nå i enden. Og det vi kan se da, når det gjelder dette med de 2000 år, det var denne mannen. Han tar opp, og det var en samaritan. Ingen jøde, men en samaritan. Og han tar denne mannen med seg til herberget, som er menigheten. Og så legger han fram to penninger. To penninger. Og så sier han til denne mannen som eier dette herberget, her skal du få to penninger, her kan du pleie han. Og skulle jeg bli deg skyldig, så skal jeg betale deg når jeg kommer tilbake. Kommer tilbake. Det betyr at denne gode samaritan har tenkt å komme tilbake, og han har et bilde på menigheten og et bilde på Kristus. Så har vi dette med menigheter. Vi har 2000 år, og dermed så er menigheten nå kommet hit, og vi har kommet til slutten av menighetens tidsutholdning. Og hva er det som skjer i slutten av menighetens tidsutholdning? Jo, vi venter på noe spesielt. Vi venter på bortrykkelsen, ja. Har vi noe bevis på det? Ja. Hvem var han Enok? Han er et bilde på menigheten i Gamle Testamentet. Og det står om Enok. Han vandret med Gud, står det. Og så ble han borte. Er enkelt. Han ble borte. Og når ble han borte? Før vannflommen kom over jorden. Før katastrofen, så ble menigheten borte. Og hvis du leser i Nytestamentet, leser i Åpenbaringsboken, det er mange som sier at Åpenbaringsboken er så vanskelig, men det skal vi se på litt på neste møte. Det er ikke vanskelig. Det er bare at du må lese slik som han står og tror. Og så ser du at det, i kapittel 1 og kapittel 2 og kapittel 3 så finner du menigheten i Åpenbaringsboken. Men fra kapittel 4 så er menigheten borte. For da kommer vredeskålene, for da kommer Jesus og begynner å gjøre nemlig sitt kongelige inntreden, sitt kongelige inntreden, og åpne seilene, det skal vi se på neste møte, og så begynner straffedommen over jorden, og dermed så er menigheten rykket bort. Den er borte, så menigheten trenger ikke være engstelig, så du kommer ikke til å være med på denne sekvens som har med endetiden å gjøre på denne måten. Menigheten er da borte. Enok vandret med Gud, og så ble han borte. Og hvem er det som kommer etter Enok? Det er Noah. Det er Noah. Og Noah bygger en ark. Og Noah, da kommer katastrofen over dem. Men jeg synes det står så fantastisk når det gjelder Enok. Jeg er begeistret for det. Det står ikke mye om Enok. Men jeg er veldig begeistret for det lille som står. For det står at han vandret med Gud, står det. Han sprang ikke med Gud. Han hadde ikke noe heseblesen over seg. Han var rolig type, så han vandret. Og det forteller meg at alle mennesker kan vandre sammen med Gud, for da går det ikke så fort. Da går det ikke fortere enn den svakeste klarer å følge med. Du har lest historien om Jakob. Jakob er jo da et bilde på Israel, som jeg sa. Og du vet, når Jakob vender tilbake til landet sitt, da vender han ikke tomhendt hjem igjen. Da vender han med fulle hender tilbake igjen. Og han møter sin bror, og broren hans var han veldig redd for. Men han fikk et møte med Gud, Jakob,
som löste broderns situation. Det är fantastiskt. Ska du lösa någon situationer så må du lösa din egen sak med Gud. Och Jakob måste lösa sin sak med Gud, och det gjorde han vid Jabok vadested, och där löste han saken tillsammans med Gud, och där mötte han Gud, och då blev han förändring på Jakob. På en total måte så blev förändring på Jakob, och så reste han över på den andra sidan tillsammans med sin Jakob. Alltså vi har kommit fram, och då vet vi. Vi vet alltså att Jesus kommer igen. Det sa han. Han sa det på denna måten när han reste härifrån. Denne Jesus, sa han, denne Jesus kommer tillbaka på samma måten som han for upp. Men han kommer tillbaka igen usynlig. Och det är något av det vi läste. Detta rike ska bli förkynt över hela jorden som ett vittnesbörd för alla folk. Så ska änden komma. Och jag väntar inte på någon konge. Jag väntar på en brudgum som ska hämta bruden hem till himlen. Och bruden, det är dig och mig som ska hem till himlen för att möta Jesus. Och vad har Jesus sagt om det? Jo, han har sagt det att när de olika tingene kommer till att ske, då talar Bibeln om att då måste du lyfta deras huvud, för deras förlösning stunder till. Och därför så sang vi här i stad, vi sang om fikenträd. Och du vet att fikenträd i Bibeln är ett bilde på Israel som nation. Som nation. När eket fikenträd blomstrar, sang vi. Och den nationen Israel, och den har börjat blomstra. Börjat att blomstra. Och när du sa oljeträet, är det bilden på det andliga Israel. Det manglas ända. Det manglas ända. Och när det gäller vinträet, så är det en bild på det nationale Israel. Nationale, och det manglar också ända. Idag så ser vi Israel som nation som vänder tillbaka. Och när vi ser att Israel vänder tillbaka som nation, då är menighetens tid över. För då ska Israel göra sig stand till att ta över den rollen som menigheten hade och fullföra det uppdraget som Gud har gjort det. Och då ska de in i det vi kallar för en 70:e årsuke som vi finner i tusenårsriket. Israel har haft 7 uker, som vi finner i Danielsboken, plus 62 uker, som är 69 uker, det vill säga 483 år. Och ifrån Israels folk reste till Babel. Och hur länge var de i Babel? Det var 70 år. Då skulle de ut igen. Och när de reste ut ifrån Babel så gick det 483 år. Och 83 år, då var det en som blev född i Betlehem som hette Jesus. Som hette Jesus. Och då talar Daniel om att då skulle det gå ända någon år slag helt fram till uke 69. Då ska den salvede utryddes och inte ta. Det är Jesus som dör på Golgatas kors. Och så går vi in i den 70:e årsuke som vi ska snacka om i nästa möte, som har med de 7000-årsrike som hör Israels folk till. För de har lovat det. Men var är menigheten då? Menigheten är i himlen. Menigheten är i himlen. Dag har Gud hämtat sin menighet ifrån alla jordens kanter. Dem som håller igen, läser jag. Och vem är som håller igen? Det är menigheten. Och varför håller du igen? Du har en ond inne i dig som är starkare än den ond som är i världen. Därför får inte denna världens Gud göra akkurat som man vill, ända det ser sån ut av och till. Man får inte det. För du är här. Och den ond som bor i dig är här. Och den är starkare än världens ånden.
Og derfor når du ber til Gud i himlen og holder kontakt med den evige Gud, så holder du også synden og syndens forråtnelse nede, slik at den ikke får gjort det den vil i denne verden. Men når du blir tatt ut av verden, flyttet inn i det himmelske, da kommer syndens forråtnelse, går hurtig tog nedover hele tiden. Da blir det forferdelig på jorden, men det skal jeg ikke tale om nå. Heng holder igjen, leste jeg, la ingen bedra dere. Altså, menigheten, den er her, og vi skal hjem til himmelen. Det er menigheten. Hvem blir med når Jesus kommer igjen da? Hvem blir med? Ja, det er veldig enkelt. Det er alle gjenfødte sjeler som har tatt mot Jesus opp sin frelsere. Men dem som blir med til himmelen. Og la meg si det, min Isra, du kan ikke opparbeide deg rett til frelse. Det er en del mennesker som tror det. At de kan opparbeide seg rett til frelse. Det går ikke. Frelse er av nåde. Og nåde er noe du ikke fortjener i det hele tatt. Det er noe du får. Og hvem er som gir deg denne retten til denne nåden? Det er Gud. Og han gjør det gjennom Jesus Kristus. Og da hører du bruden til. Det er en del mennesker som blander bruden inn i de 144.000. Men la meg si det med den eneste gang, det har ikke noe med bruden og dere å gjøre helt, det har ikke noe med hedning å gjøre. Det er Israels 12 stammer det. Det er 12.000 av hver stamme av Israel, så har det ingenting med oss å gjøre. Jeg skal bevise det i neste møte, men det har ikke noe med oss å gjøre. Men det, for vi har ikke noen ting med Israel å gjøre i det hele tatt, og derfor har vi heller ikke noe med endens tid å gjøre, og trengselstid å gjøre, fordi at vi er ikke frelst til trengsel, men vi er frelst til å rykkes opp for trengselen kommer, for vi hører bruden til. Altså, bruden, hun er dem som er valgt ut til å pryde himmelens herlighet. Og hun har del, sier Bibelen, i den første oppstandelsen. Og da legger Bibelen til, salig er det menneske som har del i den første oppstandelse. Salig er det menneske. Hvorfor? For det hører bruden til. Det er del mennesker som har del i den andre oppstandelse, men de hører ikke bruden til. De kommer etter. Og derfor er det så viktig for oss at vi blir frelst. Så vi kan få lov til å være med i brudefølget og være som med bruden da. Jo, bruden, den skal rykkes opp. I dag så er det noe som heter Guds paradis. Det er det gule oppi der. Det er Guds paradis. I Gamle Testamentet så var ikke Guds paradis der oppe. Den døde Kristus, den kom ned hit, her nede i dødsriket. Her kom, befant alle de døde som døde i troen på Kristus. I Abrahams skjød. For Jesus hadde ikke dødd og stått opp enda. Han måtte dø og oppstå. Og når Jesus døde og oppstod igjen, da vreste han ned i dødsriket, og så hentet han alle de som var i Abrahams skjød i dødsriket, og så flyttet han disse opp til Guds paradis, og det skjer etter korset. Så i dag er alle frelste sjeler i Guds paradis. Halleluja. Og der oppe i himmelen, de sover ikke, skjønner de. Og ikke bor de på skyer heller. De bor i virkelige boliger. For Jesus sier, jeg går hjem for å berede dere sted. Og når jeg har beredt dere sted, så kommer jeg hjem for å hente dere. Og som mora mi sa når pappa min døde, når jeg var bare 6 år. Du skjønner, bostedet hans var allerede blitt ferdig. Så det kunne ikke stå tomt. Så han måtte nødt til å hente han til himmelen og befolke bostedet hans, slik at han fikk bostedet som var berett for han. Og sånn blir det med deg og meg også. Du kommer ikke hjem til himmelen før bostedet ditt er ferdig, og Gud har gitt tillatelse til at nå kan du reise ut av tiden. Men når du får tillatelse til det, da henter han deg hjem, og så plasserer han deg opp i Guds paradis. Og der er du i full viten. I full viten.
For du har din ånd med deg, og du har dine sanser med deg. Av full viten, du har disse fem sansene, vet du. Så din personlighet følger med deg til himmelen. Så du selv, du blir nok ikke en annen i himmelen. Du blir selv. Men du blir bare fornyet selv. En fullkommen selv. Og en selv som er fullstendig splittet ny. Det er det som er så fantastisk. Men du blir selv. Og derfor så er de der oppe. Og hva gjør de der? De venter. De venter på at vi skal komme etter. Og vi skal ikke komme i forveien. Og da skjer det en opprykkelse. En opprykkelse. Og hvordan skjer den? Jo, de som kommer i, er i Guds paradis, det gule, den kommer ned. Der er lammet som ypperstepresten. Den kommer ned. Og vi som bor på jorden, vi kommer opp. Og så møtes vi i lufthimmelen. Det blir fantastisk dag. Og så avkledes vi. Det vil si, den jordiske hytta di, den kan ikke bli med deg lenger. Den brenner opp. Den blir borte. Kan ikke bli med deg lenger. Men du får en ny en. En ny herliggjorts legeme. Og jeg tror, det er noe jeg tror, for jeg har litt belegg på det i Bibelen, men det er noe jeg tror. Vi skal bli på den samme alder som Jesus er. Og hvilken alder er det? Noen av 30 år gammel. Da får han til himmelen, for det er menneske på det beste. Og da får han til himmelen, for vi skal bli ham lik. Og ikke blir det barn i himmelen. Hvorfor blir ikke det? Nei, for den ånden i barnet kan aldri bli gammel. Og den kan aldri være ung. Den ånd som er i hvert et menneskes åndedrag, ifra fødselen av og til den går inn i alderdommen og evigheten, den er akkurat den samme og ikke forandring. Derfor kan du høre barn når de møter Jesus. Jeg har hørt barn oppe i 8-9 års alder tale i tunger som en voksen mann. Ja. Deres ånd er ikke gammel eller ung. For den er innblåst av Gud. Så jeg sa, det kan ikke bli forandring på den. Og derfor så vil den ånd som da bor i de menneskene som er gjenfødt til et levende håp, de vil da bli rykket opp, og så møter dem altså disse mennesker som kommer ned fra Guds paradis, så møter de dem i lufthimmelen. Og hvem er det som opererer i lufthimmelen? Det er djevelen. Det er hans operasjon. Og da kan jeg tenke meg sånn, nå står ikke det i Bibelen, men jeg kan tenke meg, det må bli sånn. Djevelen har anklaget deg og meg hele tiden for at vi er så dårlige. Den hustruen der, den er ikke mye å samle på sin. For den feiler, og den gjør så mye gærent. Og den hustruen der er ikke fullkommen. For Gud har jo sagt i ordet at vi er fullkomne. Men han protesterer, vet du, vi er ikke fullkomne. Du ser alt det der. Men den dagen skal den gamle slangen få lov til å bite i seg alt det han har sagt. Den dagen skal han få lov til å erkjenne, da han ser det fullkomne mennesket i den fullkomne herligheten, med det fullkomne legeme, den fullkomne ånden, og sier, jeg finner ikke noen lyte på henne, hun er fullkommen. Halleluja. Han skal få lov til det før vi reiser videre. Han skal få lov til det før vi reiser videre. For du er fullkommen. Djevelen vil prøve oss å få deg til at du ikke er det, men du er fullkommen. Nei, da sier du, vet du, og kikker på de der blå øynene dine, vet du. Og har du brune øyne, så bruker du dem. Og så ser du på deg selv og sier, å nei da, her er det ikke bra stelt med meg, vet du. Du vet hvordan det er. I slutt med det tullet der. I Kristus er du fullkommen. Han ser deg som et fullkommet menneske. I Kristus Jesus, et menneske som er berettiget til å komme til himmelen. Og jeg har lyst til å si med en gang at du kommer ikke til himmelen fordi at du er pen og snill og god og alt dette. Du kommer til himmelen fordi at du er fullkommen. Gjort i Kristus Jesus. Derfor kommer du til himmelen. Og du er verdig å komme til himmelen. Og du er rett til å komme til himmelen.
jødene har en paragraf i sine lover. Og det er nemlig at alle jøder som er født jøder, har rett til å komme til jødeland. Den retten hadde den jødiske loven gitt dem. Så uansett hvem de er og hvor de kommer, er de født som jøder, har de rett til å reise til Israel og bosette seg i Israel, og rett til å komme dit, ikke spørre det eneste gang, de har rett til å komme dit, for de er jøder. Landet hører dem til, og dem hører landet til. Slik er med deg også som er født på ny. Du har rett til å komme til himmelen, for himmelen hører deg til, og du hører himmelen til. Det er det som er fantastisk. Den rettigheten har Gud gitt deg gjennom Jesus Kristus. Derfor er du fullkommen og skal møte da de andre i lufthimmelen. Og så skal du da videre oppover for å møte Gud og innenfor Kristi domstol. Så sier en del mennesker, ja, men Torstein, det er jo farlig. Nei, det er ikke farlig. Kristi domstol er ikke dom for det gale man har gjort. Det er en dom for det gode du har gjort. Og det er forskjell. Du skjønner, Gud husker ikke det gale du har gjort. For det er borte i glemselen av det. Det er borte det. Og du kan ikke huske på noe som er borte. Mine synder har han kastet bak sin rygg, halleluja. Og så står det ikke at han kommer med hu. Han kommer med aldri mer i hu. Det er bare vi som kommer med hu. For vi har så dårlig god hukommelse på visse ting, og dårlig hukommelse på andre ting. Men han kommer dem aldri mer i hu. Og derfor så er du også fullkommen i Kristus Jesus. Og derfor når du kommer da fram til himmelen, og opp til himmelen, så skal du inn for Kristi domstol, for å få tilbake det du har gjort for Jesus på jorden. Ja, et kaldt. Det er notert i himmelen. Til og med Gud er så nøye, du, når det gjelder deg, at han samler på hver eneste tåre som har rent i fra dine kinner for hans navns skyld. Og han har samlet dem på flasker, står det oppe i barns boken. Har du samlet tårene til barna dine på flasker? Nei, du har vel ikke samlet på konaen dins tårer heller, kanskje? Neida, du har ikke samlet på eneste tåre. De har rent fritt ned. Ja. Men han samler dem på flasker sin for å vise at han kommer til hu. Du skal få det igjen. Det du har gjort for meg på jorden. Det var en fantastisk dag. Han roper opp fru Hansen. Kan du komme hit litt? Og så går det bare en brøkdel av sekunder. Så har han vist fru Hansen sitt liv ifra frelsens dag og fram til nå. Et øyeblikk av sekund. Han viste det. Hun har glemt det kanskje i mesteparten, men nå husker hun det. Nå husker hun det. Det gjorde du for meg, sier hun. Ja, men det var det ikke noe å bry seg om jeg vasket opp noen kopper, eller vasket gulv i lokal, eller jeg hadde en liten tjeneste, eller var borte naboen og hjalp den. Det er ikke noe å bry seg om. Jo, for meg er det mye å bry seg om, sier hun. Du skal få det igjen, for du gjorde det for mitt navns skyld. Du gjorde det for meg. Og jeg har sagt det mange ganger, jeg, kjære Jesus, å, det er så herlig å få jobbe for deg, for jeg vet jeg skal få det igjen. Jeg hadde, når jeg var forstander i Brevik, så hadde jeg noen kjære søstre. Det var to søstre som bodde sammen. Og de var godt opp i året når jeg kom til Brevik, disse to søstre, men de har vært i menigheten i all sin tid. Født og oppvokst i menigheten. Og en gang i måneden så måtte jeg dit, da ringte de etter meg og sa, nå må du komme og besøke oss. Og jeg reiste dit en gang i måneden, når de ringte. Og bordet, de hadde et sånt lite sekskantet bord. Med noen så fine stoler, gamle stoler rundt. Og
Og en sånn flott duk, vet du, med håndsydd på bordet, vet du, og de flotteste kaffekoppene de kunne finne var dekt på dette bordet, vet du. Det var rene kogge som kom hver gang jeg kom, det var helt fantastisk. Og de hadde dekt på dette her og satt og pratet og sånt noe, og ville prate med meg om det som hørte menighet og de åndelige tingene til. Og når jeg skulle gå, så reiste de seg begge søstrene. Så kom de med hver sin konvolutt. Vær sin konvolutt. Og jeg tok med meg den konvolutten, jeg visste jo at det var penger oppi den. Men jeg skrev da bare, for jeg spurte ikke, jeg bare skrev datoen og navnet mitt, og så leverte jeg til kassereren. Men så var jeg ikke bedre enn at jeg, når jeg hadde holdt på med denne gode stønnen, jeg fikk disse konvoluttene hver eneste gang, så tenkte jeg, det var jo tjukke disse konvoluttene nå da. Så det var noe nysgjerrig også da, hva er det oppi dem? Så jeg gikk til kassereren en dag når jeg hadde levert dette. Du, sa jeg, kan ikke du fortelle meg, sier jeg, hvor mye er det oppi dem, sier jeg. Det er sjeldent under 20.000 hver gang, sa de. Oi, tenkte jeg. Det var mye penger. Det var mye penger, det. Så neste gang jeg kom til disse søstrene, da, vet du, så måtte jeg måtte jo fortelle at jeg hadde vært nysgjerrig, da. Og så sa jeg at dere gir veldig mye til menigheten. Det var to alene som ikke hadde familie eller noen ting. Men dere gir veldig mye til menigheten, sa jeg. Vi, nei, sa hun. Vi gikk ikke til menigheten i det hele tatt, vi sa. Å jo, så jeg kom jo med den ene lasset etter den andre. Å nei. Du har misforstått, du, Torstein, sa. Du skjønner, vi bare flytter pengene våre fra den norske bank og inn i den himmelske banken, vi, skjønner du, sa. Så vi bare flytter penger, vi sa. Vi har ikke gitt til noen, vi sa. Men vi bare flytter pengene, vi sa, inn i den himmelske banken, sa. Og så lagrer vi det der. Det både skjønte dem. At det de gjorde for Jesus på jord, det skulle få igjen på andre sider. Selv om de hadde skrevet så mye til misjon og så mye til menighetskassa, det hadde de skrevet, for at de elsket misjon, vet du. Og vi hadde stor misjon både i Bolivia og Argentina den gangen, så de skrev til det og til det. Men de bare visste at det var ikke derfor, det var den himmelske banken. De visste hva de skulle få igjen. Og når vi kommer til himmelen, så skal vi innenfor denne domstolen da, som folk er så redde for, men ikke være redde i hele tatt. Der skal du få igjen alt du har gjort for Jesus på jord, så det lønner seg å være tro. Det lønner seg å være tro. Tro i Guds menighet. Vær tro på den plassen Gud har satt deg. For han setter oss i forskjellige menigheter. Og der han setter oss, så må du be til Gud at vi får komme på den rette plassen. For når du kommer på den rette plassen, i den rette menigheten og den rette plassen, da begynner du å trives. Og når du begynner å trives, så trives du i tjenesten der du kommer også. Og når du trives i tjenesten, så gjør du en tjeneste med glede. For her skal jeg være, og så er det tro på den plassen Gud har satt deg. Er ikke fantastisk? Når vi har vært der, og gjort det der oppe i himmelen, da sier Jesus, nå er det tid til bryllupsmåltid. Altid sånn i et ekteskap, vet du, det blir alltid bryllupsmåltid. Nå skal vi ha bryllupsmåltid. Da skal vi inn i et hovedsalen i himmelen. Der står det bordet som er dekket for brud og brudgom. Og det må bli et stort bord. For vi er mange. Det er dekket. Og jeg vet ikke hvordan de tallerkene ser ut, men det er nok av glass, gull i glass. For det glasshavet som Gud har, vet du, foran sin trone, det er et glasshav. Så det må bli veldig flott. Og jeg synes jeg ser englene serverer oss og står på siden og synger det med oss. Men dem kan ikke synge den sangen vi synger. For vi synger sangen om han som kjøpte oss ifra jord til Gud med vårt blod. Sitt blod, han, så vi synger den sangen. Englene kan ikke synge den sangen, for dem vet ikke hva det er dem. Men vi synger denne sangen, men dem står ved siden av. Serverer med oss. Og så blir det bryllupsfest i 7 år. Kan du tenke deg? I 7 år. Hvorfor 7? Det er det fullkomne Guds tallet. I 7 år blir det bryllupsfest.
Plutselig så blir det helt stille i himmelen. Plutselig blir det stille i himmelen. Det skjer noe. Vi vet ikke sikkert om vi vet ikke sikkert hva som skjer, men det skjer noe. Hva som skjer? Det er et folk på jorden som heter Israel. Og det folket på jorden som heter Israel, de er den største knipe. De er trengt på alle måter, i alle hjørner. Den største knipe. Hva gjør de nå? De har prøvd å vride seg ut av det hele tiden. Snakker du med en jøde i dag om Jesus, så blir han arg. Jeg var i Jerusalem, og sist forrige gang jeg var i Jerusalem, så var det en dame som ropte og fortalte, Jesus er deres Messias på trikken, og jeg skal si de eksploderte inn på den trikken. De var så sidda på. For hun nevnte Jesu navn, det er deres Messias, det er deres konge, det er deres. Og verre ble det. Til slutt så måtte hun ut av trikken. Hun måtte ut av trikken. For det gikk ikke. Du skjønner det at det nytter ikke å snakke til jøden omtrent om Messias. Det er bare Gud som kan åpenbare for dem at Jesus er deres Messias. Det går ikke. For det at de lever fremdeles i loven, og øya er lukket igjen. Men da har de prøvd alt. Og da klarer de ikke å prøve noe mer. Så da begynner de å rope på frelser. Og da sitter vi i bryllupsbordet, og sitter i 7 år. Da begynner vi å komme hit. For hvis du ser nå på den der, hvis du ser derifra der, pinnen jeg har nå, det er patriarktiden, det er Israels tid. Og da ser du den tjukke streken, som går bortover hele veien her. Det er Israel. Og den går igjennom en port, og den går inn i tusenårsriket. Den andre streken, som begynner der ved syndefloden, syndefallet, det er hedningenes tider. Den blir tjukkere når den kommer til Babel. Da begynte hedningenes tider for alvor, for da begynte hedningene å dominere over Israel. Og de israelske landområdene. Og den blir tjukkere og tjukkere, ser du, og går dit, og du ser, den går ikke inn i tusenårsriket. Den knekkes og går inn i dommen. Den går inn i dommen. Den går inn i straffen. Mens Israel går inn til velsignelse. For Israel er lovet dette. Og dette skjer altså når vi sitter i bryllupsbordet. Da skjer det på slutten av det bryllupet at nå roper jødene på sin frelser. Da blir det stille i himmelen. Det blir en stor dag. Og så kommer han. Men det blir neste time. Når en gang du krysser grensen inn til staden, du ser i himmelen skjønnet og gav. Du ser glassavet og lyset fra guttonen. Du har nådd ditt mål, du er i himmelen stad. Se etter meg, for jeg blir også der. I det skjønne land, hvor ingen går her. Av himmelens kjærlighet. Ingen tone kan beskrive evigheten. Ingen engle dette budskap kan forstå. For han vær er bortkjøpt ifra jorden hente. Skal i perle åpen stå. Se etter meg, for jeg blir også der. I det skjønne land, hvor ingen får det.
synes enda mer av himlens herlighet. Blir du med til dette skjønne himmellandet? Blir du med når Jesus henter bruden hjem? Er du ren i lammets blod og rett for vannet? Skal også du en gang i himmellandet på? Se etter meg, for jeg blir også der.